poeng. Kampen der mellom Ransudokken og Asprund, og det tjente Solberg på. Men en hit her, og vi kan gratulere så mye til vår venn Ole Henry Stein. Det er Henrik Førstedal.
bilføreren Per Magnus Vardal, Kristiane Åge. Yeah.
fra Krabiskogen Motorsport. Andre plass, Kaste. Tredje, Martin Sand, Tjern. Og Krabiskogen Motorsport. Glenn Haug ifra Gardermoen. Ha,